Nå om dagen sitter Eva Brattvoll og jeg og lager en ny modul om kunstig intelligens I undervisning. Den skal inn I studiet pedagogisk bruk av IKT våren 2024. Og da det jo besnærende da når Magic Tool har et verktøy som heter Academic Content Generator. Så jo da spørsmålet, kan vi nå få hjelp til å lage pensum til våre studenter? Vi har vært inne og fylt ut, de har ikke høyskole som nivå her, så jeg har valgt college. Jeg har valgt at man skal skrive pensum på en av fire sider, det selvfølgelig lite, men I dette eksempelet har jeg valgt det. I type tekst har jeg valgt at det skal være en fagtekst, og på innholdet så har jeg sagt at det praktisk bruk av kunstig intelligens I undervisning på ungdomstrinnet. Og så har jeg satt noen videre kriterier. Skape tekst, få forklaringer på begreper og metaforer, hjelp til å forstå faginnhold gjennom analogier. Det elevens læringsstøtte denne teksten skal omhandle, og så trykker jeg på generer. Ja, da har vi jo fått denne fagteksten vår generert, Magnus. Og jeg ser jo det at kanskje når det gjelder disse kriteriene vi skal ha inn, så har den brukt det ikke som et innhold I teksten, men mer som en korrigering av teksten som vi har. Og det ble kanskje litt rart, så kanskje vi var litt dårlige på å skrive ledetekster inn her. Men den inneholder jo selvfølgelig en del ting som vi kan vurdere og bruke I en fagtekst, men å ta denne direkte og putte inn I modulen, det tror jeg vi skal droppe. Ok, la oss ta vekk disse utvidede kriteriene våre og trykke på generere en gang til for å se om vi får et bedre pensumforslag denne gangen. Ja, hva synes du om resultatet nå, Eva? Jeg tenker jo det at vi fortsatt ikke skal klippe og lime denne teksten inn I vår modul I hvert fall. Kanskje mye fordi at Selve innholdet her, det jo for så vidt helt greit og riktig på mange måter. Og så står liksom at kunstig intelligent har revolusjonert ulike bransjer og utdanning intet unntak, for eksempel. Det jo helt riktig, men med tanke på hva vi egentlig ønsker å oppnå her, da, på en måte en praktisk tilnærming til kunstig intelligens undervisning, så gir jo denne her egentlig bare litt sånn overordnet perspektiver og ikke noe noen spesielle eksempler på god praktisk bruk av det på ungdomstrinnet. Så som en innledningstekst av litt mer akademisk karakter til tema kunstig intelligens, så kan det fungere greit store deler av det, men her må det bearbeiding til, og jeg tror det at det å få på plass de tekstene I begynnelsen her, før han skal begynne å generere, sånn at han klarer faktisk å spisset opp. Men her synes jeg nok en gang altså at ChatGPT 4.0 overgår dette mye.